Elskede Jesus, jeg bare priser deg for at jeg får legge disse minuttene i dine hender. Og jeg skal få dele litt med meg av den kjærlighet og nåde du har vist meg. Og jeg ber, Hellige Ande, at du skal styre min tunga, så jeg ikke skal tale noen ting annet enn du vel jeg skal si. I Jesu navn. Amen. Ja, det er mange som har sett programmet med meg, og de har aldri undret oss mange ganger. Du ber alltid først i programmet, sier de. Men det er noe jeg må gjøre, for det er noe som sier noe inni meg, at det er viktig å legge et hvert øyeblikk i Guds hånd. Og det tror jeg er noe som behager Gud også. Og det som jeg har lyst til å si litt om i dag, det er noen ting jeg har fått oppleve så mange ganger i mitt liv, at Herren taler til meg. Noen ganger helt høyt, som han gjorde da jeg var nyfrelst, flere ganger og mange ganger oppåt. Men også plutselig når jeg ber i tunger eller er innenfor Herren, så kommer han med ord. Og jeg har lært meg et knep når Herren taler, det er at jeg tar opp min telefon og så leser jeg inn det Herren sier. Så skriver jeg det etterpå, så blir jeg like forvånet hverje gang at jeg har ført disse ordene igjennom min munn. Men sånn har Gud anvendt meg mange ganger, ja, hundretals ganger har jeg fått være med om det. Og for en tid siden så kom jeg over en bok, for jeg hørte et program av en amerikaner, eller engelskmann, er han heter, er vel, han talte om dette som Johannes taler om, at mine får høre min røst. Og så gjentar Johannes det i et kapittel litt lenger frem, som han sier, Jesus selv, at de som lever i sanningen, de hører min røst. Og det er veldig viktig, tror jeg, som en kristen i dag, å leve nær Jesus så overlåten man bare kan. Så man kan få vegledning nå i den ytterste tiden, for det er det jo alltid egentlig, alltid har det vært den ytterste tiden. Men sånn som vi ser verden i dag, og sånn som man opplever det, så tror jeg det er viktigere nå enn noen gang tidligere å leve brinnende og overlåten. Og jeg vil berette en opplevning jeg hadde for noen år siden, da jeg var oppe i nærheten av Sandviken, og hadde noen møten der. Og jeg hadde hatt det sammen med min fru, vi hadde hatt samtaleprogram, vi hadde noe vi kalte for helande dager, og bedt for mange mennesker og talt om det, både torsdag, fredag og lørdag. Og så kom søndags formiddagen, så skulle jeg også tale. Og jeg kommer ihåg på kvelden, når jeg hadde lagt meg da, så attackerade djevelen meg. Ja, undras, hva skal du tale om nå? Hva skal du si nå? Du har jo sagt alt. Og det er jo sånne måter som djevelen kan pine en på. Så jeg kjempet og jeg ba ut over natten. Og sen så, jeg så på klokken og så på klokken. Jeg må få sove litt, tenkte jeg. Du må si meg, Jesus, hva skal jeg ha som emne i morgen? Og plutselig, når jeg kommer da litt lenger frem, så kommer jeg inn i et drømmesyn. Jeg fikk se meg selv stå på det podiet som jeg skulle stå på da før middagen efteråt. Og så öppnade det seg på høyre siden av meg, i den bare veggen som var der, en portal som Jesus kom inn gjennom. Og han hadde en nydelig lyseblå mantel på sig. Og så hadde han et kryssbandulær, som de sier i militæret, i ekte gull. Og han hadde fine håret som hang nedover skuldrene hans, og så så jeg bort på honom på høyre siden av meg. Så sier han, Sven Tommy, du skal tale om å leve brinnende og overlåten. Og jeg tenkte over det, og jeg var hepnet av synet jeg hadde, og det jeg så, og hvor fantastisk Jesus var å se på, der han kom inn i rommet hvor jeg liksom sto da. Og jeg tenkte på, du sier vel noe mer? Så jeg ventet meg til Jesus om hva han skulle si mer. Han gjentok akkurat det samme. Du skal tale om å leve brinnende og overlåten.
så så jeg nærmere på Jesus, og så jeg det rant tårer nedover kinnet hans. Og det ble så mektig for meg, så jeg begynte å gråte selv. Så jeg vaknade av det at jeg gråt. Og da var den drømmen og den opplevningen over. Og ja, så resten av natten, nå var jeg så heldig, vi bodde på lokalet, så jeg kunne bare stå opp og gå ned, så jeg fikk sove litt lengre da enn at jeg måtte opp tidlig og resa dit. Så kliver jeg opp på plattformen dagen efteråt og sier bare det som Jesus sa, så kommer Guds helige smørjelse over meg. Og jeg sa, min fru har aldri hørt lignende, sa. Du hadde et profetisk budskap som varade i over 20 minutter. Og jeg vet jo ikke selv akkurat hva jeg sa da, men det måtte jo være veldig sterkt, for det var Gud som talet gjennom meg. Men jeg vet hva som hendte etterpå. Vi var ungefær 70-80 mennesker i lokalet, og alle kom fram og bøyde seg i de fremre benkene. Og jeg og Eva-Britt, min fru, vi fikk gå og be for hver og en, for de ville bekjenne og be om forlåt og be om å få börja på nytt igjen på vägen. Och sån är Gud alltså. Han kan hjälpa oss i alla ting. Här var det ett speciellt mirakel jag fick uppleva för mig själv där, med att jag fick en sån hälsning ifrån Gud. Men det var väldigt roligt. Ingen lämnade lokalet för de hade blivit bett för. Så det var en stark upplevning. Men därmed då, den här boken som jag bara vill visa det här. Jag vet tyvärr inte om den finns på svenska. Men den heter som sagt då Mine får hör min röst. Och det är en som heter Hitchcock, en amerikaner eller en engelsman tror jag, som har skrivit den. Men jag hörte han tala på ett program på engelska då. Och då talade han om detta och hur viktigt det var och leve när Jesus och överlåta viljelivet till han varje dag. Och när jag säger det, så är jag berättar för mig själv, jag ska låst tala med Gud en, ja, om det var på förmiddagen en gång, eller jag var i alla fall ensam, så talade jag med Gud, varför lot du människorna få fri vilje? Det hade ju varit mycket bättre om de inte hade varit skapat med fri vilje än att du kunde leda det sånt så att det inte hade blivit någon synd. Så säger Jesus tänkte mig. Hvis jag inte hade gitt människorna fri vilje, så hade jag inte varit full av kärlek. Så. För ved att jag gitt dem fri vilje, så manipulerar jag dem inte. Jag styr dem inte, men de får välja själv. Så därför blev det så. Och därför är det sånt för den som vill bli en kristen. Han må välja själv. Men det att leva som en sann kristen, sa han till mig, det är att varje dag be mig ta över viljelivet lite. Och att jag får styra tankarna dina. Ja, du kan be om det, vet du, sa han. Styr du mina tankar som vi sang i en barnesang. Jesus, styr du mina tankar så ditt barn jag värre få, sang vi i en barnesang. Och så är det fortsatt idag för oss. Att vi varje dag, och jag har börjat med det när jag vaknar om morgonen, älskade Jesus, säger jag, ta över tankelivet mitt. Och när jag då hade sagt det inför Jesus då, så sa han, det är nämligen det samma som jag har sagt till mina lärjungar, att vi må ta upp korset varje dag och följa honom och låt honom vara herre i vårt liv. Vedra en vær sak du står framför om vad som är min vilje, sa han. Så du frågar före du handlar, så vill jag leda dig. Om du är i en affär och ska handla något, om det gäller någon du ska besöka, om du ska bara många gånger, vad du än gör, fråga mig, jag vill ge dig svar. För jag älskar att ha relation med mina barn. Det var därför jag skapade människa, sa far till mig, för att jag vill ha relation med barna mina. Så det att vara en kristen,
det er ikke å komme inn under en religion. Det er å komme inn i en relasjon med skaparen, han som har skapt oss, for at vi skal få være levende og sanne, drevet av hans ande til å handle i enlighet med hans hjerte. Tycker du dette var lite annorledes det du har hørt nu, så er det nok kanskje det. Men jeg vil si deg, jeg vil be for deg nu, at du skal få oppleve dette, at han skal bli så nær deg og så tett inn i hjertet ditt, at du kan samtale med honom. Våga deg på det og prova det. Ja, sier Herren, jeg elsker deg og jeg vil møte deg med min ande. Jeg vil velsigne deg. Jeg vil la mitt lys og min kjærlek og min barmhertighet komme over deg. Så du kommer i en tett og nær relasjon med meg. For jeg vil at du skal få kjenne av at relasjonen med meg gir deg trygghet, säkerhet, frimodighet, visdom, klarsyn. Nå i denne avsluttende tid, før jeg henter er alle hjem til meg. Så jeg sier deg, kom til meg. Ja, jeg sier deg, gå meg i møte. For det var det jeg sa til mine lærjunger da jeg underviste dem om at se brudkommen kommer. Gå honom i møte. Det er mine ord til deg, for snart er tiden inne. Hør hva jeg sier, sier Herren. Jeg elsker deg og vil redde deg for tid og evighet. Takk, elskede Jesus, for ditt tiltal og for ditt nærvære. Velsign seerne. La de kjenne av at de er elsket for sin egen skull, og at de kan lita på deg og luta seg til deg og merke din godhet. I Jesu navn. Amen. Amen.